Her i Vennesla bygges det en ny svømmehall, og vi lurer på hvordan dette her påvirker innbyggerne i Vennesla. Vi spør befolkningen i Vennesla om de syns dette er en god eller dårlig idé. Ja, nei, jeg syns svømmehallen er en god idé. Jeg tenker det er en voldsomt god idé til de som trenger det. Ja, det er en veldig god idé. De skulle ha gjort det for mange år siden. Det synes jeg er veldig fint, for det trengs absolutt i Vennesla. Den der gamle svømmehallen vi hadde, den var helt elendig. Lite basseng, og det var helt dårlig. Så til sammen med stor bygd, så trenger vi absolutt en ny svømmehall. For å finne ut litt mer om svømmehallen, så fikk vi et intervju med prosjektleder Tellef Mykland. Så hva var det som gjorde som at du ville være prosjektleder for dette prosjektet? Ja, hva skal han si for noe? Det kom litt på en naturlig måte, for tidligere prosjektleder i kommunen, han gikk av på pensjon. Og så fikk jeg for så vidt spørsmål om jeg kunne tenke meg å ha en sånn rolle fremover. Og etter å ha tenkt meg litt om da, så fant jeg ut at jo, kanskje det var på tida å kunne prøve noe nytt. Flertallet av politikerne ønsker jo å gå for ny svømmehall. Det vil alltid være delte meninger når så mye penger skal disponeres. Du kan si svømmehallen skal kunne tas i bruk til skolestart 2016. Det vises at de fleste innbyggerne i Vennesla er fornøyd med ny svømmehall.